Sin bortekamp mot Strinda, den starter klokken 15, og samme sak, hvis teknikken å spi, så og for de som interessert, så skal vi prøve å få med oss oppdateringer fra Gryner Hallen, hvor Gryner møter Ringerike Panthers i første divisjon i ishockey. Din oppfordring til, det kommer snart en loddselger rundt på skinkelotteriet vårt. Sponsor der Rema 1000 på Jevnaker. Yes.
det er Nils som skårer. Ny oppåndring fra Oslo, ringer inn i Pant og større nå, 4-0 i grunnen. Ja,
ut spiller nummer 99, Martin Lofthold. Inn spiller nummer 13,